Ja, hallo! Velkommen, Sondre! Velkommen, Ruben! Hei! Det her er menneskejakten! Ja, vi skal jakte på mennesker. Vi skal ikke spise de, eller hva, Sondre? Eller? Jeg vet ikke. Smaker du godt, eller lille dritt? Ja, det gjør jeg, men det får ikke du vite. Menneskejakten er Manhunt. Det er en person skal... prøve å komme så lengst mulig i Minecraft, altså komme til Ender Dragon og drepe den. Andre person, sånn som er i dag, Sondre, skal da jakte meg og prøve å drepe meg. Jeg, som skal runde spillet, har bare ett liv. Sondre har så mange liv han vil. Jeg kan dø konstant. Siden vi begge er noobs i Minecraft, selv om jeg er veteraner, så skal jeg få 2 minutter head start. Først og fremst så må jeg faktisk skrive... Sondre er hunter, ikke sant? Ja. Bam! Nei, jeg må add. Add Sondre. Fikk jeg et kompass nå? Ja. Høyre klikk på den. Ja, pointing to Ruben den... var jeg det. Ja, ikke sant? Så den er måten for deg å finne meg på, ok? Klar, ferdig, go! Løp, Ruben! Oh shit, jeg feiler på alle bunny jumps, det er ikke bra, det er ikke bra. 2 minutter, jeg må jo løpe flere år. Jeg skal bare bygge meg litt i huset, Sondre. Jeg bare vent litt. Hvor lang tid er det igjen nå? Det er det 1,5, men jeg teller oppover. Yeah! Sånn det skal være. Lenger det igjen nå? Nå er det... Du drukna! 1 minutt igjen! Men du skulle ikke bevege deg fra spawn! Åja, men jeg er i spawn. Det var vann der. 2, 1, 0! Den som ikke har hjemme sånn! Den må stå! Er du klar til å dø, eller? Nei, jeg er ikke klar! Å nei. Ok, her har du laget workbench. Nei, ikke tenk på det. Jeg ble stressa. Nå, slutt å stresse meg, Sondre! Kan ikke du gå hjem? Nei, jeg var ganske komfortabelt her. Jeg har ikke vann i leiligheten, så jeg har ikke lyst til å gå hjem. Da vant jeg. Så da har vi et sverd. Kose meg. Goddammit. Ruben har spilt en del Minecraft i det siste på stream, så har han nok blitt bedre. I det siste? Jeg har jo ikke spilt Minecraft på evigheter, jo. Men kan han PvP? Nei, det kan jeg i hvert fall ikke. Fant du det Fortress her, eller? Fortress? Det er nedder, det. Nei, ikke Fortress, men sånn... I ørken... tempel. Tempel?! Fuck! Det tenkte jeg ikke på. Jeg tar og luter den, jeg, så du ikke får det. Fuck. Nei. Det er viktig at jeg også får lov å lute litt. Nei, det er ikke det går på. Jeg skal lute. Åja, ok. Er det ikke bra at jeg kan få tak i litt TNT her nå? Nei. Det er dårlig. Er du nærmere meg, eller langt unna? Kan du si hvor du er? Jeg er i tempelet. Særlig. Der ja. Monster Hunter. Oh, fuck. That's what I do. Neste kill blir Ruben. Kaller du meg et monster? Ja. Goddammit. Iron sverd. Du tuller nå. Nei. I'm fucked. Hæ? Kom igjen da, guttebassen, hvordan ligger du an? Altså, jeg har det bra, men jeg har ikke et iron sverd. Nei, er det bra å ha et iron sverd, kanskje? Er det det? Det var voldsomt til zombier, da. Ok, jeg må runne. Nå vet jeg at Sondre er på vei til meg her, sånn. Han bare driver og sniker og sånt. Sneaky boy. Jeg tar det litt med ro nå, jeg skal være ærlig. Det er jo ikke bra for meg at du tar det med ro, fordi da får jo du masse bra loot. I stedet for å jakte meg og være noob. Men eneste jeg har, det er jo at du vet ikke nøyaktig hvor jeg er. Du bare vet retning, så kan det hende at jeg klarer å bambusle deg. Ja, altså hvis jeg er i nærheten av deg nå da, så ville jeg begynt å bambusle litt hvis jeg var deg. Ja, jeg vet ikke om du er i nærheten eller ikke da. Nei, men hvis jeg er det, så ville jeg begynt med det. Ok,
jeg kan se Ruben Farmacola, faen. Åh, hvordan fjerner jeg det? Hvordan fjerner jeg det, egentlig? Jeg har ingen anelse. Good news, jeg har golden apple, jeg. Jeg vil ikke snakke med deg mer. Er den bra, eller? Åh, oh shit! Creeper, oh man! Ja, det var nesten jeg døde der. Du, ikke gjør jobben for meg. Du vil gjøre det selv? Ja, eller skal jeg la en av alle de creepsa her ta det? Det var så at jeg trodde en creeper var en prank. Jeg tenkte ikke over at det var ekte. Fuck. Den synes den så fake ut. Jeg så den ikke, jeg hørte med lyden. Jeg bare, nei, det er sånn, det er ikke sant. Men det var visst det. Kan det ikke bli dag snart, når vi er ute og hunter Ruben? Tror ikke det er så lenge til dag, egentlig? Nei, ikke så lenge til. Ruben er... Åh, shit, der var de... Åh, nei, jeg løper. Denne veien er Ruben. Jeg kommer for å ta deg, min venn! I'm not your friend, buddy. I'm not your buddy, pal. Oh shit! Ja, det var nesten en død igjen. Nice. Jump around. What the... Oh yeah, so what is this? Oh shit. Altså, det høres ut som du gjør jobben min. Nei, jeg overlevde. Det går bra. Golden apple. Ok, så nå har du finnet et eller annet. Loot. Jeg vet hvor du er. Ruben er i en village. Og han tror han var så smart. Og sånn har du fått en coal ore, sånn at du er smart. Jeg vet jeg er smart, men jeg er ikke så god i Minecraft derimot. Så hvor er det Ruben skal gjemme seg nå som han vet at jeg vet at han vet at jeg vet at jeg vet hvor du er! Fuck you! Stikk av. Hva skal du gjøre med det? Jeg vet ikke. Hvor har Ruben gått? Kanskje jeg skal gå og trade med noen? Au. Slutt å gå og trade med noen. Det er ikke lov, sier vi. Er det noe bra å trade med noen? Slutt å kalle Minecraft! Kanskje en av de kan skaffe meg noen Ender Pearls? Slutt! Kanskje det er jeg som skal gå til Nether? Au. Hvis jeg dreper Ender Dragon før deg, vet du, triks. Det er ikke sånn det fungerer, Sondre. Å nei. Du, slutt å ikke ha et profession. Ok, jeg må ta med senga di. Sorry, brosja. Den er min. Jeg er ikke sånn som Ruben da, som ødelegger huset deres. Du, bare vær sånn. Det er mye bedre det. Det er ikke bra å ødelegge huset deres. Jo! De må lære seg at de er nederst på rangstigen her. Du må lære deg at du er nederst. Jeg er øvre enn deg. Nei. Oi! Diamonds og suit up. Oi! Oi! Hva skal du gjøre nå? Nei, hva skal jeg gjøre nå? Oi, jeg kan lage usynlighet potion! Det er genialt! Jeg burde ha gjort det sånn før, sånn da du spilte mye Minecraft. Hvor mye har du geeket de siste? Ikke så veldig mye egentlig, men... Eller hva ligger i det siste? Det siste året. Ok, da har det blitt litt da. Jeg hadde en fordel her sånn, men nei da. Du, jeg tror det var en liten fordel da. Jeg har ikke laget den potionen før. Så jeg vet ikke hva det koster. Ok, ja, men ok, da har vi en liten fordel her. Men når jeg finner ut av det, da er du fucked! Om et par år så er jeg fucked! Bra det. Jeg tror kanskje du er like god til sikte sånn i skeleton, så. Jeg tror ikke sett meg enda. Jeg bare tenker at du er så dårlig er sånn det. Ikke ta den på forskudd, du, din lille dritt. Oi, er det lov å si? Jeg må jo sørge for at du føler press her nå. Føler jeg aldri noe press. Oi, du har suttet opp, du. Ja.
Nå snakker vi. Ruben, han er jo en dumming. En dumming som gjemmer seg der borte. Det var veldig greit at jeg fant den hesten her, da. Hva skal du med hest? Jeg kan gå bort til deg litt fortere, da. Veldig deilig, det. Nice. Hva for mye ting? It's a curse! Han er on the move. Target's on the move! Hva var det her for noe? Var jeg her? Ja, bare... Au. Nei, Sondre! Slutt å få deg hest! Oh yeah, best friend forever! Hvor er du, Ruben? Jeg er et sted hvor ikke du vet hvor jeg er. Show yourself! Sondre, han er kjempeteit. Jeg øla alt. Ok, jeg kan ikke gjøre den her sånn, men det går bra. Jeg klarer det ikke, fuck. Åh, shit. Ruben, slutt å gjøre sånn. Nei. Wow, jeg klarer ikke å sortere ting, ass. Sånn. Ey! Åh, har jeg nok mat med meg? Det er spørsmålet. Ja. Det er et godt spørsmål. Ok, hvordan vi... nå må jeg finne en... men det her blir jo dritvanskelig, da. Hva er det du gjør en... Skelly her nede. Sondre, det har vi snakket om. Hva er det du ser etter? Ja, nå ser jeg etter en castle, oppå si. Jeg må ha video settings. Render isn't 18 chunks. Det hjelper meg ingenting. Det hjelper heller ingenting. EI! Hei! Hei! Hæ? Hæ? Hvordan står det til? Her går det bra! Kom igjen da! Fight! Kom igjen, Sondre! Nei! Hvorfor er det? Ja! Nei! Eid! Det var ikke så god som du trodde, nei! Nå fikk jeg tre piler, og så sjekt. Fire piler, Dammit! Takk for den! Jeg skulle egentlig bare inn og tulle litt med deg, og så skulle jeg sette inn masse traps. Din fucker! Det er greit. Game is on. Åja, nå er det game is on, ja. Ja, nå er det game is on. Nei! Nei. Kan du... Hvorfor... Er det skellis her? Jeg er ikke forberedt på det her. Kan ikke nye netter bare dra til helvete? Treff den der da, der da. Fuck off. Ok, er dere sure på meg nå? Er du sur på meg nå? Eller har jeg gull på meg? Ikke sant, jeg har gullkjest, ikke sant? Det går fint det. Ja, bra. Slutt å lage sånne lyder. I grisene, jeg lager skikkelig sånne lyder. Den kompasset funker jo ikke om når du er i nedder, nei. Nei, for da må du vite hvor jeg var. Ja, men det tror jeg husker det. Problemet er at jeg må jo finne en fortress og få, jeg håper å si bones, Blaze. Blaze. Det må ikke du. Du skal jo bare følge etter meg. Men serveren slutter å save game. Ikke save gamet vårt. Det har vi snakket om. Ok,
Fordi åh, ikke løp av flammen og akkurat det har gått bra. Det er ikke lurt, Ruben. Hvordan kommer jeg ut herfra da? Åh, kan ikke Ned bare slutte å være så vanskelig? Au. Der da. Jeg ser jo ikke på livet mitt engang når jeg fighter Endermans. Jeg håper du er forsiktig her nå. Jeg er forsiktig. Jeg finner deg ikke. Jeg fant deg en gang. Jeg var rett til siden av portalen da. Ja, jeg fant deg. Kom igjen da, Enderman. Fight meg da. Der ja. Fler? Er det fler? Åh, shit, det var mange. Du også, kom igjen. Alle sammen. Jeg trenger pølsa deres. Hvorfor får jeg ikke ballene deres? Det er ikke lov å si. Spørsmålet er om sånn det er i Nederland eller ikke, det vet jeg ikke. Det er jo det interessante da. Jeg gjemmer meg rundt portalen din. Eller du kan lage en farm liksom, og bare chille den. Eller lage en trap. It's getting hot in here. Oi, asså, er du ned der? I gotta take off all my clothes. Oh, hei, Ruben. Oh, hei. Jeg ser deg ikke. Hei. Trykker på deg? Nei. Mind games are on. Du gjør posjen opp til din kødd. So hot. Jeg bare lurer på om du er sterk nok til å ta meg neste gang nå, neste gang du møter meg, eller om jeg bare eier deg igjen med et par slag. Ja, vi får se da. Det er spennende. Nei, er det grisene sinne? Au! Åh! Åh! Bale! Jeg tror de grisene var litt sinne. Åh! Man skal grave seg ned, og så var det ingenting under. Da datte jeg, si. Du datte ikke i lava, da? Nei, heldigvis. Da hadde det nok vært død nå, tenker jeg. Altså, jeg vet at jeg ikke er pro, men det er fint å merke at du ikke er pro. For hadde du vært pro, så hadde du vært ferdig med speedrun allerede. Ja, jeg er ikke pro. Jeg er bare mest sannsynlig bittelitt bedre enn deg, bare. Try hard. Jeg vil kill you. Nei, ikke gjør det da. Jo, jeg vil elsker det. Slutt! Au! Hva har jeg snakket om? Ah! Ok, no. Slutt! Kan ikke jeg bare slå? No. Jeg klarte å slå den en gang i hvert fall. Nei. Å nei. Åh! Dør jeg av en gas nå liksom? Er det det som skjer? Jeg bailer. Ok, det her går ikke. Jeg kan ikke fighte mot en gas. Spiste jeg guleplet mitt? F***! Det var ikke det jeg skulle spise! Gjorde du det? Wow. Jeg gjorde visst det, ja. Ja, men da fikk jeg brukt opp det eplet. Det var det jeg ville. Det var taktikken min all along. Du hadde jo tenkt å bruke det da. Ja, men ikke der da. Åh, jasså. Har du laget en bed i nedder, du, ja? Ja, det går bra. Det har jeg lært. Du var flink der. Du mobber noobs. Ja, hva annet skal jeg gjøre da? Du jakter etter meg. Det var ikke i dag. I dag du burde gjøre det. Da var vi jo venner, og vi samarbeidet, og du lurte meg i Minecraft til å lage seng i nedre. Det var veldig gøy. Hva er greia med deg? Hæ? Det går bra. Show me the money. Nei! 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 Natt til lava!
Oh my god, Ruben! Det verste var at jeg tenkte mens jeg løp på den brua, jeg burde kanskje følge med hvor jeg løper. Og så var det sånn, åja, jeg følger med, og så bare hopper jeg videre. F**k! Ok, jeg kom meg til nether, jeg fant ikke blaze rods. Hvis du vil se neste gang, da skal Sondre spille når jeg skal jakte han. Hvor langt kommer Sondre? Tror du Sondre kommer lenger enn meg? Det tror jeg. Gjerne kommenter tips, folkens. Jeg trenger det. Åh, herregud. PvP-tips i Minecraft. Takk, gjør det. Takk. Åh, heldigvis er jeg god på PvP da, så jeg tror jeg kan ta Sondre på det. Det er så jævla dumt.